Ja, skar motoren på siste passet før kvalet, så det var jo ikke helt heldig, det var løst motoren. Så vi bytte stempel før siste trening nå, skulle bare kjøre rolig inn motoren, og så gi bom gass med race-setupet og nye dekk, og hadde liksom spandert litt penger på gilde, holdt jeg for å si, og så skar det på runde tre i innkjøringsfasen da. Så det var uheldig, så hun må bare tømme vann på A-motoren, og så skal han inn til Ingvar Kirkhus på B&V kartservice og ta en kikk og sikkert hone opp og sitte inn i stempel og liksom så. Det er motorsport, det er litt sånn det. Men fikk du gjennomføre obligatoriske kjøringer? Ja, det gjorde jeg i treningen før, så det ordnet seg, så jeg er med. Men det er alltid uheldig nå. Jeg føler liksom ikke at vi hadde helt farten i de tidligere treningene, så vi gjorde en del endringer nå, så jeg hadde håpet at jeg liksom skulle få noen svar da. Men da ble det litt testing inne i kvalet, men det henger med. Stopp. Takk.